Ja, det Eskil Fock. Eskil Fock, kom igjen, ta plass. Nei, jeg tykker, jeg kan stå igjen. Jeg synes, vet du hva? Nei, plass. Programlederen kan stå. Men, vi, Eskil har laget denne episoden, vi har regi på denne episoden her, og Andreas Riester har to episoder, og Ole Andresen har fire episoder, så vi har liksom spredt litt, og det har vært bra. Ja, Eskil har skrevet for de som ikke vet å ha vært med å skrive reprise. Han er jo en veldig velutdannet og et intellektuelt menneske, rett og slett. Så det er akkurat sånne typer regissører vi synes er gøy å bruke på det litt sånn halvfjollete materialet vårt, da. Så vi er veldig fornøyde med det. Og det var gøy å se Eskil i møte med NRK-systemet. Eskil, hvordan havnet du sammen med den gjengen her? Du er jo en, som han sa, en seriøs filmskaper. Jeg aner ikke egentlig det. Jeg fikk en eller annen grunn til at CV-en min havnet et sted i NRK. Jeg mistenker at det tanten min som jobber der et eller annet sted, som hadde plassert den. Det ofte sånn du ser. Lønnsforslekt. Det sånn du ser i NRK. Men jeg ble tilkalt til jobbintervju da, for første gang i mitt liv med disse to. Og jeg hadde da vist dem DVD-er av kortfilmene mine og sånne andre ting jeg laget som stort sett handler om savn og død og sånne ting, så det falt veldig smak da. Ja. Nei, det skal sies at vi, før vi lagde denne runden her, så fikk vi en del sånn CV-er, video, DVD-CV-er fra regissører, unge folk. Og det var helt umulig å skille fra hverandre, for alt handlet om at noen gikk en rulletrapp og prøvde å ta på håret til hverandre, eller et kjøkken med veldig sånn... Det var min sånn, film, ja. Ja, det var sånn estetikk med visuelle ting, da, for det er studentting, ikke sant? Kanskje spesielt kjøkken, som var veldig sånn 60-tall, ja, veldig opptatt av kjøkken. Så det var veldig vanskelig å skille fra hverandre, for det var ingen som hadde lagd noe komikk, da. Folk som ventet på toget, var ikke det din? En som står, kommer tog, ser en annen vei, tog går, ut i en dør, åpner, flashback til tog som kom en annen gang, ut tog. Nei, det var ikke det, men dytte foran toget, nei. Var det det? Ok, da. Nei, så det handler egentlig mer om at vi får gode referanser, og så tar vi en prat om det manuset vi gikk an et manus på dette her, og så hører vi på tilbakemeldinger, om det er noen tilbakemeldinger og forslag, om det er en bra tone der, da. Det er det det handler om. Men Eskil, tar de i regi, da? Ja, jeg føler det gjør det når jeg har tid til å gi det, da. For det skjer jo ofte at man har veldig dårlig tid på... Jeg er litt overrasket over noen NRK-innspillingsdager, jeg skal ikke gå for mye inn i det, men det er noen... Bård ser nesten med lidende på deg, da. Det er 7,5 time innspillingsdager, lunsj inkludert, fra du drar fra NRK til du er tilbake på NRK. Ja. Det er perfekt. Så det er... Så var det noen overraskende når man kommer fra filmarbeid, hvor man ofte strekker det litt lenger, da. Men jeg føler jo at dere tar regi når dere først får det åpne for innspill. Egentlig hele veien i prosessen. Men de er også selvdrevne, som er veldig godt å vite når man ikke har tid til å gi så mange innspill. Fordi de er jo ikke sant noen store, som jeg sa, store improvisatører, og altså, hender det at de tar av på settet? Ja, det skjer masse... I tillegg til dit så har du Atle Antonsen, ikke sant? Ja, men det er, alle kommer jo med masse bra ting i tillegg til manuset, som allerede er 60% for langt når vi begynner innspillingen. Så det som egentlig skjer er at de produserer frem masse morsomt, som vi da må slite ekstra lenge klippen og fjerne en etter en til nesten alt av det er borte, og vi er tilbake med manuset. Det er det som er problem med improvisasjon på setet, da, fordi at hvis du improviserer på kontoret, så tar du ut de morsomme bitene, setter det sammen, men når du improviserer på setet, så blir det ofte morsomt, umorsomt, morsomt, du treffer blinks en annen gang. Ja. Derfor er det en veldig sånn fare å begynne med, da, fordi du skaffer deg selv et kjempeproblem. Og så kan du ikke klippe ut bare det morsomme heller, fordi la oss si hele rekken kan improviseringen fra en bokstav fra A til H, så er kanskje D og G morsomme, ikke sant? Men du er avhengig av A, B, C, F, G også for at du skal le og D og H, skjønner du? Og da har du plutselig fått 3 minutter og 2 latter. Og det går jo ikke. Så derfor så er impro litt sånn amatørenes vermeri og romantiske forestilling om hvordan komedier lages. Og vi, når det er sagt, ønsker å opprettholde den illusjonen utav at det er improvisert. Det er veldig viktig. Det der sigg-sagg og sugg er vel eneste sigg-sagg og sugg er improvisert. Jeg er med der. Det er bra. Men en annen som har jobbet med dere, en regissør som jobbet senere med Atle Antonsen, altså Arild Frørich, han har sagt at var det noe han lærte å jobbe med dere, så var det timing. Jeg vet ikke hva han mente med det, men Eskil, jeg vet ikke. Jo, det har jeg sikkert lært. Jeg vet ikke, vi får se. Du kunne fra før, da. Jeg vet ikke om jeg kan det med timing. Jeg følte vi hadde en ganske god kommunikasjon på hva som var morsomt og hva som fungerte i forhold til rytme. Så jeg tror vi har
Vi var ganske enige om rytmeting, det ikke det vi sliter med. Det egentlig så var det så mye, det sa seg selv hele begynnelsen, at alt måtte gå så fort som mulig hele veien. Så det var litt, litt det som var problemet, alle vitser som trengte litt mer tid. Ja, de ryker som regel. Det er en rytme du vil at du skal le, merker oss, vi blir dritstresset når du ikke le. Merker det, og sånn ser han også forventet, så kommer vi som en latterrytme. Ja, det er jo veldig første gang jeg viser det, og vi synes den Oslo-losen-karakteren som Harald spiller her, Atle og jeg, er så fan av den, så vi kan jo le og le og le, og vi er veldig spent på om det blir morsomt, og når det driller lo så mye, så er det en veldig, det er veldig gøy, ja, det... og veldig fortjent, veldig morsom karakter. Hva er det, da? Men, yeah. Men det er en ting ved dere, og det er at dere har, det er kanskje litt for sterkt å si at dere har et kjærlighetsforhold til norsk film, men dere har laget noen parodiklassikere, og det var referanser også i denne filmen, ikke sant, til filmbransjen, filmmiljøet, altså... Ja, animasjonsfilm, for kjærlighet var artig å se den første animasjonsfilmen her i dag, fordi det er en veldig for kjærlighet for planeter som er bittesmå. Ja. Og det var det den her også. Ja, ja, det er tydelig at det... Og det fungerer alltid. Ja, har du det, så er den bra. Det er ikke noe å si på. Ja, det var da noen som hadde, vi har lite penger, så de som har laget animasjonsfilmen var noen som kjente noen i Ålesund, ja. Som lagde noe på YouTube, og så gjorde de dette her, men brukte de animasjonsfilmen der brukte de praktisk 4-5 måneder på, for de fikk forstyrrelse på balansenerven, og det var noe depresjoner, og det var en veldig lang prosess, så den animasjonsfilmen her, den 10 sekunders animasjonsfilmen, jeg kan ikke, tok 4-5 måneder å få ferdig. Masse feedback, og det var sånn psykiatrisk nødstelefon etter tider til noen av de animasjonene der oppe. Det er alltid veldig vanskelig når du skal lage noe som er dårlig, på en måte, så kan du ikke sette flinke folk til det, for når de skal prøve å lage dårlige ting, så det virker phony da. Du ser at det er fake, liksom. Så du må sette ekte dårlige folk på det. Men det, ja, sånn som denne animasjonsgreia. Egentlig så er det en tredje animatør med, og der skjønner jeg spiller en sånn papiranimatør. Hvis problemet er at hele tiden får de notere numret til den pizza-ekspressen på og sånn, som plutselig kommer inn på det. Men det jeg skulle komme inn på, ikke sant, er at du, Harald, du har jo gitt oss en klassisk skikkelse, Lena. Say no more. I nye sesongen av Utover Hage så får vi møte med, altså vi møter en ny diva. Hun er svensk. Enda penere. Enda penere. Korsett. Men hun har ikke, du har ikke hentet henne fra filmens verden? Nei, det er Maria Bonneville, liksom. Det er det der, ja. Ja. En slags... Ja, for det ble vist her for noen måneder siden. Vi viste vel egentlig hele sånn... Ja. Den manuset ble skrevet for at Maria Bonneville skulle ta rollen, faktisk. Ja, egentlig. Men da var det... da skulle Harald spille en forfyllet gal svensk skuespiller som forfulgte henne. Og det er klart... Hun synes det ble litt selvbiografisk, og da takket nei. Så spurte vi Pia Kjelta, og så skjerte jeg seg, og da ble det Harald i dameklær i stedet for. Og det ble en lykke sånn sett da, for det funket veldig bra. Men når dere parodierer norske filmer, så er liksom, Høydarne er jo liksom 70-80-tallsfilmen. Er det vanskeligere å parodiere filmen? For det er en referanse i en episode til Hawaii Oslo, så jeg. Ja, ikke av det vi så her, men... De har jo paroderer og priser i en annen episode. Jo, han er sånn sykler uten å... Mens han lukker øya. Han får endelig sin velfortjente krasj. Nei, men vi henter litt sånn inspirasjon. Kan hente, men ikke parodien, bare sånn inspirasjon at det er Mars og Venn, så kan jeg hente. Jo, der elsker de jo. Gjort med kjærlighet. Og det elsker de, og så blir de forstyrret av barn. Og da har vi åpningsscena i den... en andre episode hvor Atle og jeg er et homofilt par som har het sex, og så kommer det to kinesiske adopterte og forstyrrer oss, som vi har adoptert. For dere har adoptert de, ikke sant? Så vi har adoptert de. Ja. Som etter hvert så slår vi opp, og så blir de sendt tilbake til Kina, for det er så oppgangstider i Kina. Så de trengs på fabrikken der nede. Men der er det jo ikke noe parodi, men man får liksom visuelle ideer, det ligner på noe man har sett, og så vrir man og vender på det, som er veldig mye... Men forskjell på Mars og Venus, og da vi vokste opp, så følte vi at det var så veldig skille mellom den virkeligheten vi levde i og den filmvirkeligheten, da. Vi føler at de har kommet litt nærmere hverandre, på en måte. Og Mars og Venus glir jo, den lugger jo ikke på samme måte som de gamle filmene gjør, hvor alle snakker rart og spiller dårlig og sånn. Du sa noe veldig merkelig backstage, du sa...
Jeg føler at vi har gått litt vekk fra mediesatyr og nærmere folket, var det du sa? Nei, ja, vi, det jo det som kjente på en måte litt sånn hippe, kule ting som vi ønsker å være en del av, jo at det litt sånn referert til mediet selv, ikke sant? Til TV og til oss selv og sånn, og det på en måte litt sånn felle å gå i iblant, fordi vi får mye klapp på skulderen og ros og når tuller med TV-mediet. Så det ofte viktig å tvinge seg ut liksom, i den norske virkeligheten igjen, da, i den grad vi klarer det. Men det litt sånn, synes jeg litt viktig å ikke falle for fristelsen og bli sånn smartass og appellere til de, ja, og bli en sånn jordebok. Og derfor hadde vi tema, hadde vi bestemt oss for at det skal være norske temaer, sånn som her med ordførerkjede, vi har om ulvejakt, vi har om en som vil komme på Norge rundt og som kidnapper sjefen til Norge rundt. Migrapolis med også. Ja, og prøver å drepe henne og sånn. Ja, det litt sånn norske ja. Ting om Migrapolis og... Og at det blir stadig flere flott. Er det en episode som handler om? Det sant. Men ikke sant, dere har jo bak til en, det man kan kalle en gigantsuksess, Team Antonsen. Altså det jo liksom en av de største suksessene de siste fem årene på TV. Og så skal dere lage ut i vår hage og, altså, det var en sånn spøkefull erklæring som fulgte med det at dere skulle komme hit, og det var at oppdragsgiveren NRK hadde sagt etter å ha lest de flotte ordene på, i et manus at det best for dere at dette morsomt. Ja. Altså, hva rating og sånn? Hvor mye tenker dere på det? Vi hadde jo ute i vår hage, gikk jo før Team Antonsen, og det fikk Ternekast 2 i Dagblad og sånn, tror jeg. Fikk Ironien er død, var overskriften. Og fikk elendige kritikker, og hadde relativt svake seertall, men kom seg veldig bra etter hvert, og solgte bra på DVD og mye buzz rundt den i etterkant. Så lager vi Team Antonsen, som har veldig mye, masse serie, og så sier vi at, så spør de, kan dere lage talkshow? Nei, vi vil lage ute i vår hage en gang til, og da sier de det greit. Og det sier noe NRK da, at da lager vi et dyrt prosjekt ja. Som har få serier. Men det veldig vanskelig det med... Ja, men det det. Ja, ja. De vet det. De vet at dette kommer ikke til å bli... De krever en halv million. Jo, men i NRK... Mm. Det sa de da. I NRK... Ja. Hvem sa det? Prosjektet der. I NRK men... så sier de samtidig at dere er det eneste konseptet nesten som unge mennesker gidder å se på. Ja. Er TV er jo blitt mer og mer for barn nå, da. Der skal vi danse og idol, og det er jo blitt et veldig barnslig medium. Så, sånn at... Men jeg har lyst til å si litt der om... Det der fordi... Jeg føler ikke noe press, det var det jeg prøvde å komme fram til. Åh, var det det? Jo, det gjør vi litt, men for det sånn at, ikke sant, det høye seertall er sånn udiskutabel suksess, eller kriterier på at du har lyktes på en eller annen måte. Men så har du det andre som kvalitet, som mer diffust, og det som dumt er at det masse talenter til folk som har laget dårlige ting, som også snakker om det der at... vi har få seere, men det kvalitet. Og dermed har det blitt en sånn, noe hult ved å drive og si det, ikke sant? Det ødelagt for oss som faktisk lager i smale ting med kvalitet. Men det blir jo bare sånn, det blir en sånn følelse som en subjektiv ting, selv om det jo reelt sett så er det noe som er bra, men ikke appellerer til så mange. Så det veldig vanskelig ting der, derfor så er det med seertall veldig digg da, for da kan vi alltid slå i bordet med det, det ingen diskusjon, på en måte. Og det som en, det jo på en måte, som komiker også, så vi ganske kommersielle, det ingen komiker som, han dødsbra, ingen som ler han, men han dødsbra liksom. Det alltid de som mange ler av som den beste komikeren. Så sånn sett så vi ganske kommersielle også. Ja. Altså jeg nevnte det for deg, altså jeg har trukket en parallell altså, mellom dere og Kyllinggjenget i Sverige, som en gjeng knippe begravet. Hva skjedde med Kyllinggjenget? Heter ikke det? Killing? Killing-gjenget. Et knippe begavede komikere som på en måte har, de har tatt skrittet fra TV-komikerverden til erobre film-Sverige. Dere har jo spilt filmer, dere liksom drodler litt med tanken om å lage langfilm og sånt nå. Når skal dere liksom erobre film-Norge? Ja, det vet man jo ikke. Vi har lyst til å prøve, vi har lyst til å lage film, altså, men det det får liksom partiet viser, føler at disse episodene her er en sånn test om vi er i hvert fall nærmest da. Jeg har veldig respekt for å lage komedie i halvannen time. Mm. Altså hvis du tenker av de 20 beste filmene du har sett, så er det ikke så mange komedier som er på de 20 beste. Det er vanskelig å lage komedie som er som fenger og som gjør noe med det da. Og som er ordentlig, ordentlig morsomme. Det er i meg vanskelig. Så at, det er i respekt for det at ikke vi har gjort det, for det hadde vi. Hvis vi var sikre på at de fikk det, så hadde de gjort det med en gang. Ok, da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom.
Det er kanskje...